Takk, president. Jeg har spørsmål til helse- og omsorgsministeren. I langtidsplanen til Sørlandet sykehus HF er det planlagt å kutte 400 årsverk. Stortinget har bedt regjeringen sørge for at de regionale helseforetakene starter en prosess med å flytte mer av den elektive kirurgien i foretaket til akuttsykehusene. Mener statsråden at Sørlandet sykehus plan er i tråd med målsettingen regjeringen har for pasientenes helsetjeneste, og hva ser statsråden for seg at Sørlandet sykehus bør desentraliseres slik Stortinget har bedt om? Statsråd Høie. Sørlandet sykehus har behandlet den 21. april økonomisk langtidsplan for 2017-2020. Planen viser behov for å redusere bemanningen innen de somatiske fagene fremover. Sørlandet sykehus opplyser at det er flere grunner til at de reduserer bemanningen. Det har vært for høy bemanningsvekst de siste 5 årene. Det er behov for effektivisering knyttet til digital fornying, behov for kostnadsreduksjon for å kunne ta i bruk nye behandlingsformer og medikamenter, og det er behov for å kunne sikre økonomisk bæreevne for nødvendige investeringer. Sørlandet sykehus mener at det er nødvendig å dreie prioriteringen av midler over mot investeringer. Sørlandet sykehus forventer at dreiningen vil bidra til økt tilgjengelighet for pasienter og økt kvalitet i pasientbehandlingen. Til sammen opplyser Sørlandet sykehus at det er behov for en justering av bemanningen med nærmere 200 årsverk de neste 4 årene. Det opplyses også at den pågående reorganisasjonen skal bidra til å sikre bedre drift og ressursutnyttelse. Selv om bevilgningen til helseregionene legger til rette for en vekst i pasientbehandlingen, så er det de regionale helseforetakene og helseforetakene som er nærmest til å vurdere hvordan ressursene kan utnyttes til best mulig måte for pasientene. I foretaksmøtet med de regionale helseforetakene tidligere i dag har jeg, i tråd med vedtak i Stortinget, gitt føring om at det skal startes en prosess med å flytte mer av den elektive kirurgien i foretakene til akuttsykehusene, der det ligger til rette for dette. Dette må skje innenfor det enhver tid gjeldende bevilgninger, og det behøver ikke være noen motstrid mellom det og det at Sørlandet sykehus har sett nødvendig å gjøre omlegginger i driften. Jeg viser også til at styret i Sørlandet sykehus vedtok å avvente styringssignaler knyttet til Nasjonal helse- og sykehusplan, og at de vil ta hensyn til disse i videre arbeid med utviklingsplanen og revisjon av økonomisk langtidsplan. Toppe. Takk, president. Jeg leser i media at de ansatte ved Sørlandet sykehus har overrekt en bekymringsmelding til ledelsen i foretaket og ledelsen i Helse Sør-Øst om at de planlagte årsverkkuttene på sykehuset i Flekkefjord, det var her de overleverte, der de påpeker at bemanningsreduksjon kan føre til redusert kvalitet og pasientsikkerhet. Og med blikk mot det som har skjedd i sykehuset Telemark, som jeg har et annet spørsmål om i dag, der nedbemanning og nedskalering har ført til at helseforetaket nå er under tilsyn fra Fylkesmannen på grunn av uforsvarlig drift. Kan statsråden gi en garanti for at den dramatiske kuttforslagene sykehuset Sørlandet nå står overfor ikke skal gå utover hverken pasientbelegg, uforsvarlighet og sikre forsvarlighet i tilbudet? Som representanten klar over, så er det ledelsen og styret ved det enkelte sykehus som har ansvaret for at de har en virksomhet som er forsvarlig, og som er i tråd med de nasjonale føringene som gis, og selvfølgelig forsvarlighetskravene i helselovgivningen. Det er også de som er ansvarlige for å gjennomføre gode prosesser sammen med de ansatte og tillitsvalgte. Det er de som er ansvarlige for å holde budsjettene i samsvar med de budsjettbevilgningene som Stortinget har gitt. Representant Toppe. Takk. Jeg har et spørsmål om oppfølging av Stortingets vedtak i Nasjonal helse- og sykehusplan, der et samlet Storting ber statsråden sørge for at regionale helseforetakene starter en prosess med å flytte mer av den elektive kirurgien i foretaket til akuttsykehusene, der det legger til rette for det, og for derigjennom å styrke den generelle kirurgiske kompetansen ved disse sykehusene. Jeg fikk ikke med meg helt fra svaret fra statsråden på hva slags måte
statsråden vil sørge for dette her, og hva konkret Sykehuset Sørlandet skal komme opp med av nye rapporter og planer for å effektuere dette vedtaket. Og jeg vil også spørre statsråden helt konkret, forsvarer statsråden kuttforslaget på 400 årsverk i Sykehuset Sørlandet? Statsråd Høie. Oppfølgingen av Nasjonal helse- og sykehusplan har blitt gjort i et foretaksmøte i dag, der alle helseregionene har fått revidert sine oppdrag i tråd med dette, og der et av oppdragene nettopp å igangsette en sånn prosess helt i samsvar med det som også føringen i Nasjonal helse- og sykehusplan som ble lagt fram av regjeringen, og som også Stortinget har sluttet seg til. Og da vil dette arbeidet bli fulgt opp av helseregionene og foretakene på vanlig måte, både i det planarbeidet som de har, i de budsjettvedtakene som de gjør, og utviklingen av tjenesten. Og for første gang det blitt gitt en så klar føring på styrkingen av de mindre sykehusene i et oppdragsdokument.